Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. December 25, 2016 gikk George Michael bort. I dag er det 2 år siden, hvis jeg ikke tar helt feil. George Michael, han er en artist som jeg har oppdaget nå i senere tid. Men det spiller ingen rolle. Hovedsaken er at jeg har oppdaget musikken hans, og han er virkelig et talent, altså. Han også. Han er det, altså. Han er virkelig et talent, altså. Jeg har noen favorittsanger av George Michael, og det er Careless Whisper, Faith, Father Figure og Last Christmas. Rest in peace, George Michael. Like a knife, so I don't.